Hallo, kom inn. Jeg gjør det julerent i igloen. Den må jo være rein. Og fin innen julaften. Så hva skal vi lage som julepynt i dag? Jeg vet det. Vi lager en sånn her. Herlig. Det er en rein, akkurat som det jeg er i dag. Og det er også de som drar nissens slede. Jeg skal vise deg hvordan du lager din helt egen rein. I 4 enkle steg. Vi trenger et lysebrunt kartongark. Mørkebrun akrylfarge. En rød tøyball. Og et par plastøyne. Først gjør vi noe som er kjempegøy. Be en voksen hjelpe deg med å male hånden din med mørkebrun farge. Og plasser den så på det lysebrune papiret. Se! Man kan jo nesten allerede se at det blir en rein. Så ber vi en voksen klippe ut formen også. Så setter vi på øynene. Vi setter dem i håndflaten her. Men ikke for langt ned. Vi må jo få plass til nesen også. Vi setter den her. Ganske nær kanten på håndflaten. Ble den ikke kjempefin? Og den kommer til å ha ditt håndtrykk på seg. Heftig! Om du vil se alt en gang til, går du til disneyjunior.tv, der du kan se de 4 enkle stegene en gang til. Jeg synes han skal hete Rudolf. Han ligner jo på han. Eller hva? Med den fine røde nesen. Han fortjener en skikkelig bra plass i treet. Kom! Sånn, ja. Håper vi ses snart igjen, når vi skal lage mer fin julepynt til juletreet. Hei så lenge!